Da er vi på Sagmyra, den fantastiske søndag formiddag. Sagmyra, det er 5 kilometer ut i Ingalomi. Og for den som går Birkebeinerrennet, så er det 5 kilometer igjen til mål. Jeg lover at de 5 kilometerne kjennes. Vi ser, så er det masse folk ute og går på denne nydelige dagen. Hei! Så vi må forevige litt. Ja, det er kona jeg som er ute og trimmer oss litt, og det merker vi at vi trenger. Hva er en sier for noen her? Det er godt å ha noen som trimmer deg. Ja, det er virkelig godt det trengs. Ok, god tur, ja. Jeg liker så, god tur. Ja, da er oppe på passert det høyeste punktet på Ingalomi. Det er kona som suser av gårde foran meg. Se om vi klarer å ta igjen. Hei! Det blir vanskelig for meg å stake av med ei hånd, men... Oi, nei, det går ikke. Det er en blått dag. Det er litt sola. Det blir borte et litt øyeblikk nå inne. Lett å stake med en hånd i sola igjen. Først hvordan det går med kamera. Nei, jeg klarte ikke å ta en gitt. Nå går den litt diagonal med. En stav. Det blir ikke lett. Det er nydelig. Hei, Mona. Det er noen som jukser og har med seg trekkhund. Det er litt juks, da. Står her og filmer. Svingen her da, så vi må gå ut av sporet. Det blir vi fort her. Da er vi på Mesnasaga. Fortsatt følger vi Ingalomi. Vi er opp den bakken her, så vi klarer det da. Ikke så lett det med en stav og fiskebein. Vi gikk ned. Vi får med steadicam, tror jeg. Det er så snøret renner litt, men vi tåler det. Du hei. Herlig når det går litt nedover. Ut på en fin flat myr her. Det er snart så håper vi treffer noen tjenestfolk, så vi får en pause og får hvilt litt. Det er ikke så mange ute i dag. Ja, som dere ser så er det vakkert. Kommer konas husen nå. Når vi har kommet skal vi ta litt av pause. I filminga, ikke i gåinga, men i filminga. Passerer det fint driv. Nå er det en liten bakke her. Før vi krysser
Mesnelva, en av de to gangene Inga Lomi krysser Mesnelva. Og det her Mesnelva starter. Starter fra Nordmesna. Renner ned og ut i Mjøsa ved Lillehammer. Vakkert. Altså ikke annet her nå, men... Nesten er det da, skifører og folk. Det som blir blått inne i skogen, men det kommer vi nå tåle. Får vi se igjen.